Hei bitches, og velkommen skal det være til min luksuriøse, avslappende, stilige, alltid velfrisert og kledd og look-kanal. Dagens video er i samarbeid med Bubble Room. La meg si en ting om Bubble Room. Jeg har hatt samarbeid med dem en gang før, og i tillegg så har jeg bestilt fra siden deres lenge før jeg begynte med YouTube, og jeg har aldri, der er det eneste stedet som jeg aldri ikke har vært fornøyd med et plagg som jeg har fått. Fordi de har så bra produkter med så god kvalitet. Og hvis du lurer på om jeg har en kode til dere, så selvfølgelig har jeg en kode til dere. CT10 gir dere 10% på hele sortimentet til Bubble Room. I tillegg så har dere muligheten til å vinne et gavekort på Bubble Room til 1500 kroner. Og for å vite hvordan man melder seg på den konkurransen, det er kjempelett. Det eneste du trenger å gjøre er å følge Bubble Room og min sin YouTube-kanal. Bubble Room sin YouTube-kanal linker jeg i beskrivelsen, så det er bare å sjekke den ut der. I tillegg så må du kommentere denne videoen på hvilke plagg du har lyst på fra Bubble Room. Og hvis du følger Bubble Room og meg på Instagram, så er det også en større sjanse til å vinne. Og hvis dere bruker min kode, så hjelper dere meg som YouTuber med å vise at jeg støtter Cordelia gjennom å bruke koden hennes. Og det setter jeg selvfølgelig veldig stor pris på. Og hvis du bestiller noe med koden min, så send meg gjerne en DM på Instagram, så jeg kan se hva du valgte, for dette, det synes jeg også er veldig morsomt. Så hvis du har lyst til å se hva jeg har plukket ut, og hvordan jeg har stylet antrekkene som jeg har fått fra Bubble Room, så fortsett å se på denne videoen. Det første jeg skal vise dere er den som jeg har på meg nå. Det er en Vogue som jeg elsker å bruke, som jeg bruker hver eneste morgen. Jeg har aldri hatt en robe i den fargen her før, men det er en veldig fin beige. Og i tillegg så elsker jeg ryggen som det står Somebody's Darling på, som selvfølgelig er perfekt. I tillegg så liker jeg slittene som er på hver side, sånn har jeg aldri hatt en robe før heller, men synes det var en litt sånn sexy touch. Og det er noe å ha på seg en sånn her silkerobe om morgenen. Ta på seg en ansiktsmaske og pusse tennene, spise frokost, som får deg til å se så sinnssykt bra ut og føle deg så bra. Og forresten, linker til alt som jeg har bestilt er også i beskrivelsen. Det neste antrekket jeg valgte ut var en kjole. Jeg har faktisk bestilt ganske mange kjoler, fordi det er ikke noe som jeg har så veldig mye fra før, for jeg syntes ikke før at jeg kledde kjoler så mye. På sommeren så går liksom alle venninne mine med sånne søte sommerkjoler, og jeg vil være en del av den gjengen. Så jeg tvingte meg selv, nå i sommer så skal jeg gå mer med kjoler. Synes det er så fint, spesielt som sånn her, en liten hvit kjole, som har sånne englevinger, som jeg kaller det, med åpne skuldre. Så den liksom viser litt, men absolutt ikke for mye, og utringningen er ikke for høy og ikke for lav. Lengden går til sånn akkurat over knærne på meg, og jeg er 1,66. Denne kjolen her er i størrelse ekstra smål, fordi at det er en strikk i livet, og jeg ville at den skulle sitte ordentlig i livet mitt. I tillegg så får du med et sånn bånd som du kan ha rundt til et belte, som jeg har tatt sløyfen bakpå. Til sko til denne kjolen så valgte jeg noen wedges, er det man kaller det, og litt gull accessories, men selvfølgelig klokke fra Martine, og noen skjell i håret. Og jeg synes den her er så fin, og den passer perfekt nå i mai. Hvis dere lurer på hvorfor jeg er litt sliten nå, så er det på grunn av jeg, Cornelia Thorsen, har greid å ta på meg denne kjolen helt alene, med en glidelås som er fra halsen og helt ned til rumpa. Det har jeg fått til helt selv, det vil jeg bare si før vi går over til neste kjole. Denne helt sykt fine festkjolen, vil jeg si, at det her er mer sånn til festligheter. Jeg elsker kjolen, jeg synes den er sykt sexy, samtidig som den er veldig, veldig elegant. Denne kjøpte jeg i størrelse 36, jeg vil si at jeg er cirka en størrelse small til vanlig. Og kjolene synes jeg er helt vanlige i størrelsen, og det synes jeg også er veldig deilig, at de ikke er alt for små. For at det ikke bare gjør det meg litt dårlig selvtillit hvis kjoler er litt små i størrelsen, men det er vanskelig å finne sin størrelse, så den her er veldig riktig i størrelsen. Kjolen går til cirka midt på låret, så den er absolutt ikke for kort. Noe som jeg har egentlig en vane med kjoler, er at jeg har dem, eller at den blir helt sinnssykt korte. Så hvis jeg går på byen med den her, så er jeg i hvert fall safe hele kvelden, og jeg vil bare si at jeg synes den kjolen her kler
det korte håret mitt så bra. Stoffet er veldig behagelig. Underskjolen er veldig myk. Jeg synes blonder er så fint. Dette ser jo nesten ut som jeg skal gifte meg. Og den siste hvite skjolen i denne holden, lover jeg, er denne. Som er litt mer lik den første skjolen som jeg prøvde. Jeg synes denne er litt mer hverdagslig. Den har disse blonde armene. Den sitter stramt på overdelen, og så går den ut i et litt mer puffy skjørt. Underskjolen går til cirka midten av lårene, mens den skjolen over går til knærne nesten. Denne skjolen synes jeg også er litt mer hverdagslig og avslappet, hvis du spør meg. Ellers så kan du pynte noe som jeg har gjort med hæler, eller så kan du gå med ballerinasko, eller whatever you feel like. Jeg liker armene på denne kjolen veldig godt også, for de er stramme her oppe, og så går de ut i en litt mer sånn puff nederst. I tillegg så er den her litt dyp i ryggen, noe som jeg synes er så fint, spesielt når det er helt dekket her foran. Den neste kjolen min er helt svart. Den er stram i overdelen, bare på puppene, og rett under puppene så går den ut i et løst skjørt. Skjørtet går til nesten knærne, så lengden er helt perfekt. Jeg vil bare si at den kjolen her er så utrolig unik, samtidig som den er så lett og enkel å gå med på en måte. Jeg føler at dette er en kjole som alle kler. Og stroppene er ekstremt tykke, noe som jeg synes er veldig flatterende hvis du er som meg og er litt ukomfortabel med skuldrene dine. Og utringningen er ikke stor. Jeg bruker jo en aldri BH-er, så mine pupper henger jo litt. Men hvis du vil, så kan du absolutt få litt kløft i denne kjolen. Og ryggen er helt tett. Og for å gjøre noe helt annet enn de forrige antrekkene, så har jeg gjort den her litt mer gothic og morsom. Så jeg pairet det med noen rosa briller, en choker, en piratring som jeg kaller det, en sort klokke fra Daniel Wellington, og noen svarte boots. Noe som jeg synes passer kjempefint. Denne kjolen her er noe som jeg føler jeg kan både gå ut med, og i tillegg så føler jeg at du kan gå og spise lunsj, spise middag, du kan dra på en fest, du kan dra på et viktig møte. Denne kjolen her føler jeg bare er morsom og elegant. Hvis du er 14 år, eller hvis du er 50 år, så føler jeg at dette er en kjole som passer alle aldre og alle former og fasonger og alt mulig. Mitt nest siste antrekk er litt mer maskulint og også litt mer hverdagslig. Jeg ser for meg at dette her er perfekt til for eksempel et jobbintervju, eller om du skal ha et viktig møte. Der hvor du skal se presentabel ut, men det er fortsatt alt for varmt til at du kan gå med bukser. Jeg synes denne blazeren her er så fin på, og fargen er perfekt. Dere vet jo at jeg elsker rosa, det er min favorittfarge. Og spesielt denne gammel rosa fargen, som er litt mer pastellfarget rosa. Jeg tror også de selger matchende bukser, om jeg ikke tar helt feil, på nettsiden til Bubble Room. Og det vurderer jeg faktisk om jeg skal kjøpe meg, fordi jeg liker denne blazeren så utrolig godt. For å gjøre det veldig simpelt, så tok jeg ingen ringer eller smykker til dette antrekket. Jeg bare tok et chainbelte og en Levi's shorts, og så har jeg noen sånne mokasiner, er det det heter? Sånne, eller er det et merke? Dette er i hvert fall ikke merkesko, de kostet 99 kroner. Og så en pelsete perleveske. Og i tillegg så tok jeg håret mitt bak i en liten strikk, og nå må jeg nyse. Og denne blazeren er også i størrelse 36. Sorte knapper. Classy as fuck. Det siste som jeg bestilte meg fra Bubble Room var denne blazeren her, som har gullknapper på seg. Den er lysrosa, den er strekket, den er så utrolig fin og så høy kvalitet. Den er veldig tjukk i materialet. Dere har kanskje sett bilde av den her allerede på Instagramen min, hvis du følger med deg på Cornelia Thorsen. Det var mine innkjøp fra Bubble Room. Husk at koden CT10 gir deg 10% off på Bubble Room, og hvis du bruker koden så støtter du meg som YouTuber. I tillegg så kan du vinne 1500 kroner på gavekort. Det eneste du trenger å gjøre da er å følge min kanal, følge Bubble Room sin YouTube-kanal som jeg linker i beskrivelsen. I tillegg så må du kommentere hvilke plagg du har mest lyst på fra siden deres. Det å følge Bubble Room og meg på Instagram øker sjansen deres for å vinne.
Og selvfølgelig, hvis dere deler den videoen her og tagger meg, så er det også en større mulighet for at det er akkurat dere som vinner. Hvilke av plaggene som jeg bestilte synes du var finest? Gjerne kommenter det under. Håper dere får en kjempefin 17. mai i morgen. Jeg skal kose meg i Halden og se på tog. Og det kommer en vlogg fra dagen, faktisk. Hvis du likte denne videoen, vær snill, like, kommenter og abonner, for her er det party hver eneste torsdag og søndag, og det har du ikke lyst til å gå glipp av. Bye, bitch!